La oss se på et eksempel på bruken av multiplikasjonssetninger for betinget sannsynlighet, altså denne setningen her oppe. For eksempel spillet for blackjack. La oss nå si at du trekker to kort fra en kortstokk med 52 kort totalt, og alle kortene er like sannsynlige å få. Hva er sannsynligheten for at du for eksempel får 2S? Denne oppgaven kan vi løse enkelt ved kombinatorikk. La oss kalle sannsynligheten, begivenheten S for vi trekker 2S. Og husk at dette her er trekking uten tilbakelegging. Vi beholder jo S-en. Og rekkefølgen spiller ikke inn. Denne sannsynligheten for P av S er da gitt ved antall gunstige delt på antall mulige. Siden vi har uordnet og uten tilbakelegging, så må vi bruke formelen N choose S. Så dette her er situasjon 3 i kvadranten vår. Så vi kan starte med antall mulige trekk. Jo, det er jo da 52, choose 2, for vi skal trekke to kort vilkårlige fra en kortstokk på 52. Mens antall gunstige derimot, da har vi totalt 4S, og vi skal gjøre to trekk av dem. Så vi har da 4, choose 2, sånn. Hva får vi? Jo, da får vi 4 ganger 3 deler på 2, fakultet. Delt på 52 ganger 51, deler på 2 fakultet. 2 fakulteter går bort. Sitt igjen med 12, 52 ganger 51. Ok, bare ta det som svaret. Det vi skal vise nå er at nå har vi jo regnet ut begivenheten, sannsynligheten for begivenheten, direkte ved hjelp av kombinatorikk. Og vi har brukt indirekte multiplikasjonssetninger, for vi husker jo at denne formelen der fremkommer fra multiplikasjonssetninger i kombinatorikk. Men la oss nå se hvordan vi prøver å bruke multiplikasjonssetninger for betinget sannsynlighet, som vi vet er sterkt koblet mot den tilsvarende i kombinatorikken. Da må vi definere hva A og B er. La oss si at A er lik trekker S på første. Okay. Og, nei, la oss kalle den for B, siden vi skal forholde oss til denne formelen her, hvor vi har gitt B først. Og så kaller vi A, er da lik trekker S på andre trekk. Da vet vi at P, A og B, altså A og B, da trekker vi 1S på første og 1 på andre. Det er det samme som å trekke 2S, så denne her er da lik den S-en vi allerede regnet ut. Og det er jo bra, for da er vi i boks. La oss se hvordan dette her egentlig ser ut. Hvis vi nå har en start her. Det første som skjer er at vi trekker S, første trekk, det er B. Den inntreffer med en sannsynlighet B. Når B er inntruffet, da gjør vi neste trekk, altså A. Men det vi egentlig får er A snitt B, ikke sant? Fordi at B har allerede inntruffet. Og gitt B, så er sannsynligheten A gitt B her. Og da vet vi at vi skal gange denne veien her sammen for å få P A snitt B, som er da lik S som vi er ute etter. Så hvis vi klarer å finne P av B og P A gitt B, da er vi i boks. P av B. Den første. Ja, da skal vi gjøre et trekk. Det er 52 kort i stokken, og det er totalt 4 S'er. Så her er det da 4 deler på 52. Så kommer neste. P av A, gitt at vi trakk en S. Ja, hvor mange S'er er det igjen da? Jo, det er 3. Og hvor mange kort er det igjen i kortstokken? Jo, det er 51. Og multiplikasjonssetninga gir da at P av A og B, altså P av, som er da P av S, er da gitt ved P
av A gitt B gange P av B. Som lik 4 gange 52 gange 3 gange 51. Som lik 12, 52 gange 51. Og her ser dere det, at de helt like. Så i det ene tilfellet så brukte vi multiplikasjonssetninger for betinget sannsynlighet, og i den andre tilfellet brukte vi kombinatorikken, og begge to ga oss svaret.